Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi ha en sommertag. Vi har helt sikkert hatt det før, det nekter jeg tror at vi ikke har hatt. Vi har i hvert fall hatt det for alle andre årstider, tror jeg. Men vi fant noen spørsmål i en sommertag som ikke vi har svart på. Pluss at nå er det jo en stund siden vi har hatt det, så det kan, svaret kan jo ha forandret seg. Kan hende. Er du en sommerperson? Altså, jeg vil jo si at jeg er for så vidt er det, men jeg er ikke så fryktelig glad i sånn sykt varmt vær. Når det blir så varmt som vi har hatt noen sommere, så sliter jeg, for da blir det alt for varmt for meg. Så jeg er litt kresen på det, at jeg vil ikke ha de der kjempevarme sommerne, men samtidig så setter jeg mer pris på sommeren nå enn jeg gjorde før. I den forstand at da var det sånn, ja, sommeren over da. Det beste med sommeren da var liksom sommerferien, ja. Når vi gikk på skolen. Men bortsett fra det så har jeg alltid vært en høst-vinterperson. Jeg tror jeg er sånn vår-høstperson, sent på våren. Vi filmer jo denne videoen i april, og nå har det begynt å bli, temperaturene ligger på rundt 15-16 varmegrader ute. Nå trives jeg veldig godt. Mm-hmm. Når det blir varmt nok til at du kan kaste jakka, og det er veldig deilig å være ute, før det blir sånn kjempevarmt at du svetter ihjel. Favoritt-tingen din med sommeren? Grilling. Det å samle familie eller venner og spise middag sammen, sitte ute og prate, eller grille og så sitte inne og prate hvis det er veldig varmt og sånn. Vi må krysse fingrene for at ting blir litt bedre etter hvert, for nå ser det litt skummelt ut for at det, akkurat det å samle venner og familie ikke helt går riktig enda, mens nå er det ikke sommeren enda heller, så vi kan jo krysse fingrene for at ting blir litt bedre jo flere som blir vaksinert, jo bedre blir det. Er du mer ute eller innom sommeren? Det kommer jo litt an på. Altså sånn som nå som ikke man har superlang sommerferie som når man går på skolen, så er man jo mye inne fordi man som regel kanskje er på jobb. Jeg liker meg ute sånn når ikke sola er som varmest, så liksom sånn ikke midt på dagen kanskje. Men sånn, det blir litt mer sånn, se spørsmål igjen, fordi at... Ja, mot kvelden, da liker jeg meg. Ja, hvis det blir kjempevarmt, så holder jeg meg inne, fordi at da synes jeg det er ubehagelig å være ute. Inne så kan jeg beskytte migrena litt grann, at det blir ikke like ille. Pluss at da sitter jeg med vifta her, og så liksom luft. Så jeg er nok, altså jeg vet ikke helt om jeg vil si at jeg er mest inne. Det er en fin balansegang. For det er jo en balansegang, for man er jo ute og går litt tur og sånne ting, men... Vi er ikke noen sånne personer sånn, som kan sette seg ut på verandaen for å sitte i sola i bikini og sånn. Nei. Det er vi ikke. Jeg har ikke en veranda som sola hadde treffet meg, for det er tak over verandaen min, så det hadde blitt litt tåpelig å sitte der i bikini, men nei. Men sånn er vi ikke. Nei. Vi er ikke de som sitter ute og skal sole seg og sånne ting. Og hvis jeg drar på stranda, så er det kun fordi at jeg skal være med noen venner eller noe sånt. Det er ikke noe sånn, å nå skal jeg dra på stranda og lese en bok og ligge i bikini og sole meg. Nei. Nei. Eller hvis vi skal bade. Favorittsmak på is? Softis med sjokoladestrø eller saus på sommeren er veldig, veldig godt. Softis har vel vaniljesmak da, sånn sett. Det kommer litt an på humøret. Ja, ellers er jeg veldig glad i sandwiches. Eller kronsis med jordbær. Jeg er veldig glad i softshake med sjokolade, men generelt på is så synes jeg faktisk jordbærsmak er best. Ja, jeg vil mer på sånn sjokolade eller vanilje med noe annet. Ja, hvis jeg skal ha vanilje så må det være sjokoladesaus til. Ja, det må være noe mer i. Så kunne man jo kanskje like godt spist sjokoladeis, men... Favoritt sommerklesplagg? Siden i fjor så kjoler. Flowy singletter. Har alltid sånn tights, sånn kort tights eller noe sånt under. Stranda eller svømmebasseng? Hvis det er snakk om et privat svømmebasseng som man kan være i fred sammen med kjent folk, så svømmebasseng. Men det finnes jo ikke. Hvis man er i Spania, eller... Ja, jeg tror... Ferus i Danmark. Klassiske sommerer for oss er jo her i Moss. Ja. Da er det ingen som vi kjenner som har privat svømmebasseng. Da liker jeg mest sånne steder sånn langs vannsjøen og sånt, hvor du kan finne sånne små... La oss kalle det strender da, som du kan bade eller sitte og spise lunsj eller, ja, sitte og sole deg hvis du vil det, men at du ikke er sammen med masse andre folk. Ja, vi har det med å finne litt bortgjemte steder. Ja, for å gå og bade og sånne ting. Vi er ikke veldig ofte på en fullpakka strand og bader. Jeg klarer ikke helt å slappe av på stranda. Spesielt hvis det er mye folk, fordi at jeg blir veldig stresset av alle ungene som leker i vannkanten. Ja, for du føler ikke å følge med. Ja, der er jeg nok lik med mamma, og jeg vet at foreldrene til disse ungene følger med, men jeg klarer ikke å slappe av nok til å ikke følge med jeg også. Så jeg blir litt stresset av det. Men jeg føler at vi kan velge stranda, men at det er vår versjon av stranda da, som er disse litt bortgjemte stedene der vi kan være alene. Hva liker du best med stranda? Når jeg får være alene.
Når vi finner de som er litt bortgjemt og ikke vi er sammen med masse andre folk. Ellers så er det bare det at jeg kan, at det er kort vei til vannet så jeg kan bade. Når jeg sitter her og forestiller meg, så tenker jeg også på disse stedene som vi finner da, som er litt sånn bortgjemt og hvor man får være fred. Det er ikke alltid det er sandstrand der, men jeg tenker allikevel på... Det er vår versjon av stranda. Ja. Hva liker du minst med stranda? Sand. Jeg hater den følelsen av når du har vært i vannet, og så må du gå opp til håndkleet ditt, og så får du sand på deg. Å nei. Altså, jeg hater å ha sand på beina, av en av merkelig grunn, at jeg vurderer å sette skoene mine i vannkanten. Jeg har ikke noe problem med å gå barbeint i sanda hvis jeg tør på beina. Nei, nei. For da setter ikke sanda seg fast. Men når du har vært våt, og sand setter seg fast, og det gjelder ikke bare på beina, det gjelder egentlig overalt. Sand som sitter fast på kroppen min er det verste jeg vet. Ja. Jeg og mamma satt for ikke veldig lenge siden og så på Moana. Og hun detter i sanda når hun er liksom våt fra topp til tå, og så reiser hun seg opp. Og det skal jo være en morsom scene. Og jeg merket at jeg sa sånn, nei. Men hun hadde vel tenkt at det ikke er sand på seg heller? Jo, hun fikk jo masse sand på seg. Ja, hun fikk det. Ja, hun er jo dekket. I sand, fordi at det skal jo være morsomt. Aha. Og jeg synes ikke det var morsomt, jeg synes det var angstfremkallende. Jeg må på en måte legge fra meg mye av det som jeg ikke liker med stranda da, for at nå har jeg fått et barn som etter hvert kommer til å ha det veldig morsomt på stranda. Han skal ikke gå glipp av strandfølelsen bare fordi at mora og tanta er rare. Nei, så vi må bare legge det fra oss, og så må vi ta med Mikkel på stranda, ikke nå til sommeren selvfølgelig. Han kan sikkert være med da, men da blir det jo ikke like mye sånn leking og sånn. For det er en litt liten til. Men kanskje neste sommer, så kan vi ha med bøtte og spade og bygge sandslott og sånn. Det er gøy. Favoritt sommersang? Det kommer jo litt an på, for som regel så kommer det jo litt sommersanger når sommeren kommer, og dem har jo ikke kommet enda. En sang jeg alltid kommer til å forbinde med sommeren er Mambo No. 5. Ja. Ikke at jeg nødvendigvis alltid hører på den hver sommer, det gjør jeg ikke. Det er en mega gammel sang, og bare sånn at jeg sa. Men når jeg hører den sangen, så tar det meg tilbake til sommeren i Ørlunden. Det samme gjelder egentlig Macarena. Og den Last Ketchup-sangen. Ja. Her er veldig gamle sanger. Ja, Last Ketchup var mens vi gikk på videregående, men de andre var jo sånn ungdomsskole. Det videregående, det. Ja, for det var jo du og Helene stod jo og danset til den. Ja, det stemmer det. Så det er jo en del år siden. Men det er også en del år siden jeg har hatt liksom den der... Åh, det her var en fin sommersang. Jeg hører på all mulig musikk hele året, og er nødvendigvis ikke veldig caught up på disse trendene med sanger og ordningsutstyr, for veldig ofte de sommersangene som kommer er litt sånn i samme kategorien som russelåter, og det er ikke musikk jeg hører på. Jeg har sanger som på en måte minner meg om sommeren, som jeg får veldig sommerfølelse av. Jeg tror liksom ikke jeg klarer å plukke ut en som er liksom favoritten. Jeg hører på samme musikken som jeg hører på resten av året, som regel country. Favoritt sommerfilm? Hva er en typisk sommerfilm da? I Know What You Did Last Summer? Nei. Det var den eneste... Den filmen jeg kom på som hadde sommer i titelen. Du har jo filmer som kommer ut om sommeren, men jeg vet ikke helt om det er det. Sommerfilm? Ja. Altså, jeg vet jo ikke om vi... Altså, jeg tror ikke vi ser så fryktelig mye på film om sommeren sånn, egentlig. Jeg tror ikke jeg klarer å svare på det. Nei. Harry Potter, sier jeg. Harry Potter passer hele året. Favorittrestaurant om sommeren. Vi har en tapasrestaurant her i Moss, som dessverre har vært stengt ganske lenge på grunn av korona, som heter Tio, og den liker jeg veldig godt om sommeren, fordi om sommeren så liker jeg veldig godt det å spise sånne småretter og sånn, hvis man skal ut og spise. Og de også tilpasser jo menyen sin litt utifra hvilken sesong vi er i. Og første gangen vi var der, så var det jo om sommeren. Ja, det var vel i juli eller noe sånt. Ja. Og de hadde utrolig god sommermeny akkurat da. Jeg hadde svart det samme hadde dette vært en vintertag, fordi at vi har det med å... Altså, Moss kryr ikke nødvendigvis av restauranter. Jeg så det at nå skal det åpne, de skal starte en ny restaurant der som Pizzarelli var. Ja, jeg så det. Men det kommer til å ta litt tid før skjer. Jeg liker også veldig godt restaurant Ro, som ligger oppe på høyda. Den også er veldig, veldig fin, og det er vel kanskje der vi er mest. Ja, og så har vi Ming, som er i byen. Der er det også veldig fin sånn uteplass, hvis du har lyst til å sitte ute og spise. Ja. Jeg synes ikke nødvendigvis det er veldig behagelig å sitte ute og spise om sommeren igjen på grunn av varmen. Hvis det er sånn persienne over, holdt opp å si tak, eller du sitter under en sånn parasol. Plus at jeg blir sånn her, jeg blir så veldig nervøs for at det skal komme veps og sånn. Så jeg liker egentlig ikke å sitte ute om sommeren, så om det er sitte ute muligheter, det har egentlig ikke noe å si. Men de tre favorittrestaurantene mine med oss er Restaurant Ro, Tio og Ming. Og det er uansett sesong. Ja. Spiser du oftere ute om sommeren? Mener de da ute på restaurant, eller mener de utenfor huset ditt, altså på verandaen? Det er jo ganske... For det må jo være ute på restaurant, for hvem er det som sitter ute på verandaen og spiser om vinteren da?
Ja. Nei, jeg tror nok det liksom ute på restaurant. Jeg vet faktisk ikke om jeg gjør det. Fordi at jeg tror jeg faktisk spiser på restaurant mer sånn vinterhalvåret. Fordi at om sommeren så er vi så glad i å grille. Mm. At vi vil heller gjøre det på lørdagskvelden enn å gå ut og spise. Ja, jeg tror faktisk det. Er du mye på fest om sommeren? Det kommer helt an på hva man legger i ordet fest. Vi samler vennegjengen mye mer om sommeren. Mm. Eller oftere. Spesielt kanskje da på kvelden. Vi er jo mye sammen med vennene våre ellers også når ting er normalt og ikke er påvirket av korona. Men da kan det liksom være at vi møtes for en lunsj eller vi går en tur og sånn. Men vi er vel kanskje enda flinkere til å samles til middag og sånn om sommeren. Mm. Men det er jo ikke det man kanskje legger i fest. Det er vår versjon av fest da. Ja, det er veldig mye vår versjon i denne videoen her. Beste sommerminne. Oi. Beste sommerminne mitt er fra i fjor, i juni. Og så fikk jeg vite at jeg skulle bli tante. Og det hadde ingenting med sommeren å gjøre, men det skjedde på sommeren. Så det er favorittminnet mitt. Nå føler jeg meg litt slem fordi jeg ikke sier at jeg fant ut at jeg var gravid på sommeren. Men jeg vil si de somrene vi var i Danmark sammen med mamma og pappa, og så en vennefamilie av mamma og pappa, og leide feriehus og sånn når vi var små. Jeg merker at jeg har veldig lyst til å gjøre det med våre venner også. Ja, det er god andreplass for meg da. Det sitter liksom i som veldig gode minner. Ja, for det er sånn vi vokste opp. Vi vokste jo opp med at noe av det første vi gjorde så fort sommerferien begynte når skolen var ferdig, var jo at vi pakket bilene og dro en uke, det var vel en uke som regel, til Danmark på feriehus, og jeg synes det er en perfekt ferie. Mm. Hva irriterer deg mest med sommeren? Når det blir for varmt. Jeg sier ikke varmen generelt, bare når det blir for varmt for meg. Og så veps. Ja, altså det å si, når man skal sitte ute, og så kommer det masse veps, eller mygg, eller noe sånt, det liker jeg ikke. Det blir slitsomt. Bruker du mer penger om sommeren? Matbudsjettet går litt opp om sommeren. Ja, man griller litt mer, og da må man kjøpe inn litt mer oftere, fordi at du plutselig finner ut at du har lyst til å grille sånn og sånn, eller sånn og sånn. Så skal du ha tilbehør, og, og så kanskje ofte så samler, som vi sa i sted, at man samler seg litt oftere, litt flere og skal spise. Det kommer jo litt an på om vi kan gjøre det i år, men matbudsjettet er nok kanskje litt høyere, men jeg vet ikke om jeg bruker noe mer penger generelt. Kanskje litt mer penger på is. Ja, og jeg tror nok også det at hver sommer at man må kjøpe seg et par sommerklær antrekk, liksom sånn. Ja, men det gjør man jo fort om vinteren nå. Men jeg tror nok kanskje at, ja, at det er litt mer penger om sommeren. Mm. Samtidig vinteren har sånn som jul. Man bruker vel kanskje mer penger i desember, sånn sett. Men samtidig sommeren, da har du ferier da. Vi sier ja, vi. Mer penger om sommeren. Liker du best langt eller kort hår om sommeren? Langt. Jeg liker alltid langt hår. Det er jo noen som kanskje klipper seg kort da, om sommeren, ikke sant? Og har sommerfrisyren, som man kan kalle det. Jeg har vel aldri gjort det. Jeg klippet meg kort i fjor. Jeg hadde liksom hår til skulderen, men det var kort for å være meg da, for da hadde jeg jo hår langt ned på ryggen. Var det i fjor? Det var i mai i fjor, når jeg kom ut av Ja, selvfølgelig. Jeg er ikke en sånn person som klipper håret mitt kortere om sommeren. Jeg setter heller bare opp. Ja, altså jeg klipper meg jo stort sett aldri, så jeg klipper jo tuppen og sånn, men klipper meg jo ikke sånn oppover. Men jeg har håret mer opp om sommeren, det har jeg. Enten kanskje sånn, bare sånn frisyr som det her, bare for å få håret litt bort fra ansiktet, eller sånn bun. Hvem er du mest sammen med om sommeren? Det er Guro. Venner og familie. Det varierer jo, men selvfølgelig jeg er mest sammen med Guro, mamma og Petter. Hvor er din drømmesommerferie? Feriehus i Danmark. Ja, feriehus i Danmark sammen med venner. Solbriller eller hatt? Solbriller. Solbriller. Jeg er glad i å bruke hatt, men jeg er avhengig av solbrillene på grunn av migrena, men det er jeg hele året. Mm. Men spesielt da om sommeren så kan jeg ikke gå ut uten solbriller, men jeg skal helst også ha på meg hatt da. Så litt begge deler, men jeg bruker oftere solbriller enn hatt. Jeg synes jo ikke jeg klær hatt. Jeg kan bruke caps innimellom. Ja. Men solbriller, det har jeg alltid på meg. Favoritt på grillen? Hva heter det? Grillribbe. Ja, jeg kaller det forstørret bacon, men det er ikke det. Men grillribbe synes jeg er veldig, veldig godt. Ellers så har jeg ikke noe imot en god gammeldags grillpølse. Nei, altså jeg også er veldig glad i sånn pølse. Så liker jeg veldig godt svinekjøtt eller biffkjøtt hvis det er marinert. Mm. Spesielt, altså jeg har ikke noe problem med å spise det uten marinade heller, men det er noe spesielt med marinade på sommeren. Med en god potetsalat til og en litt sånn grønn salat og sånn. Kjempegodt. Siste spørsmålet er bikini eller badedrakt? Badedrakt. Jeg har bikini, men det er mer sånn at jeg bruker det under kjoler. Jeg går aldri ute i bikini. Badedrakt er fint. Ja, jeg kjøpte meg en ny badedrakt i fjor som jeg aldri fikk brukt.
Nei, jeg heller fikk... Altså, jeg brukte badedrakta mi i november når jeg var på Kalsosenteret, men fikk ikke brukt noe om sommeren da. Så i år så håper jeg at jeg skal få bada, for jeg fikk ikke bada i fjor. Ja, jeg jo håper det. Det var våre svar på disse spørsmålene. Vi har lyst til å gi Cornelia en liten utfordring på å lage video og svare på de samme spørsmålene. Hvis dere har lyst til å svare på dem, så legg igjen en kommentar. Dere trenger ikke å svare på alle, men kanskje det er noen som dere har lyst til å svare på. Håper dere har en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!